Hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video her med meg i dag. Jeg tenkte at jeg skulle vise dere hva vi fikk i noen gratis oppdateringer i går den 12. desember. Så det kom litt nytt i både byggmodus og i CAS, så jeg tenkte vi først og fremst skulle ta for oss CAS. Så det første som kom, det var jo da noen nye tatueringer. Så den tatueringen vi ser her, den er ny. Den, jeg synes den egentlig var innmari stilig, den var litt sånn indisk preg over den. Og den kommer også i flere forskjellige farger, som vi da ser her. I da gull og grønn, hvit og brun-oransje. En annen tatuering som kom er den vi ser på hånda her nå. Den kommer også i de samme fargene som den andre tatueringen. Så da kommer da gull, grønn, hvit og brun-oransje. Det kom også noen nye hatter i CAS. Jeg er faktisk litt usikker på hva jeg synes om de hattene her. For min del så blir de litt for barnehageaktige, og i tillegg så har vi hatt de hattene her før. Og skal jeg være ærlig, jeg synes den hatten her er innmari creepy. Jeg vet ikke hvorfor, men det er nok noe på grunn av øya og tennene og alt. Altså, jeg likte ikke den her faktisk i det hele tatt. Og jeg vet også at folk på Twitter har klaget litt over det, at den er creepy. Videre er jo også de hattene ekstremt like de som kom i digital deluxe-pakka. Skal jeg være ærlig, det er ikke noe jeg har brent etter at jeg må ha i spillet. Altså, det er sikkert noen som bruker de hattene her. Og hvis det er det, så good for dem, men for meg og de fleste, så jeg har aldri sett noen bruke de hattene som kom i digital deluxe-pakka. Så hvorfor de da har valgt å kjøre en hatteserie til og bruke tid og ressurser på det, det er jeg faktisk ikke helt sikker på. Så i byggmodus da, så kom det jo en god del nye ting. Det kom tre ting, men hvis du ser på alle fargemulighetene, så er det faktisk en god del. Jeg tok ikke med alle de forskjellige fargekombinasjonene på de flip-flop-lyslenkene her, fordi det var ekstremt mange som kom her. Som du ser her, og jeg hadde brukt hele veggen her, og dere hadde ikke sett noen særlig forskjell på det. Men som dere da ser her, så kom det også julenisse med surfbrett på et litt strandlig tema. Pluss da noen snømenn, som også har et strandlig tema. For da er det sand med sjøstjerner og steiner. Min tanke bak det her, jeg tror at det er et hint om årstider. Jeg har lenge hatt en følelse på at årstider blir den nye gamepacken som kommer, og jeg har også lagt merke til at singurene vil ikke lenger kommentere årstider. Og som vi da vet, i Brinton Bay så er det da veldig mye hint om årstider. Så jeg har veldig på følelsen at neste kvartalsteaseren vi får se, så blir det da litt fokus på vær, kanskje. Men jeg kan ta feil, og så det her er bare min spekulasjon, så ta det i betraktning. Det kan være at de er fine på noe helt annet nå, og bare nå sitter og leker litt med fansen sin. Men det var jo det samme de har gjort med egentlig alle andre pakker som har vært tidligere. For eksempel av dyr kom det da masse hint om i spillet før det ble sluppet. Og det simguruene sier på Twitter er jo at det er en Australia-greie. Fordi det som er greia er jo at i Australia nå så er det jo, jeg tror det er rundt sånn 35-40 grader. Så det er veldig varmt der. Så det de har skyldt på er at det er ting til Australia-spillerne. Men jeg tenker litt sånn, hvorfor skal vi sende ut noe sånt nå til et så begrenset publikum? For du har da bare Australia, og så har du hele verden. Hvorfor? Om det ikke da er et hint på årstider. Jeg holder veldig knappen på den. Vi får nå hvertfall se. Jeg er veldig spent. Jeg vil vise dere litt med de her nissene her. Jeg synes egentlig at de var litt kule. Det skal jeg ikke si. Men jeg synes at mange av de var veldig like. For eksempel den her. Og den her. Jeg klarte ikke å se forskjellen på dem før jeg plutselig så at det var surfebrettet som skiftet
farge. Men det er I hvert fall veldig bra at hvis det faktisk er sånn som de sier da, at det en Australian thing, og da det veldig bra at de inkluderer de, med tanke på at de har jo da jul med sommerinnslag. Så det jo sånn sett så det veldig bra, men samtidig som jeg sa I stad, det veldig begrenset publikum. Altså ja, Australia et stort kontinent, men resten av verden mye større. Den tid, den sorg, vi får nesten bare se hva som kommer I kvartalsteaseren som kommer I januar. Den pleier å komme ganske så tidlig I januar, rundt den første uka. Så jeg veldig spent. Jeg tror også at vi kan forvente at The Sims Mobile kommer I det kvartalet. For det eneste vi har fått høre der at vi bør forhåndsregistrere oss, sånn at vi da kan få belønninger når det kommer. Og nå det igjen da rundt 2,5 uker igjen av året, og jeg har ikke helt på følelsen at vi kommer til å slippe det midt I jula, men de kan overraske. Jeg hadde ikke sett meg at de skulle gi noe mer julepynt før neste jul, eventuelt siden det nettopp har vært en oppdatering på julepakka. Så man kan bli overrasket, så man må bare vente og se hva de finner på. Og jeg tror at The Sims-teamet har mye spennende på planen sin de kommende årene. Så jeg veldig spent, og det håper jeg at dere også. Men legg gjerne igjen hva du tenker. Det her et hint på årstider, eller det bare en Australian thing for de australske spillerne? Jeg gleder meg til å høre hva du tenker, og så ses vi igjen I morgen. Ha det bra!